da synes jeg vi skal lage tomatsuppe og pannekaker. Det er godt. Det jeg alltid gjør rekkefølgen når jeg skal lage to ting, så prøver jeg liksom å tenke meg hvordan jeg skal gå gjennom hele greia for å få ting til å bli ferdig på likt. Så det jeg gjør, jeg lager pannekakerøra først, så lager jeg tomatsuppa, og når tomatsuppa står og koker, da steker jeg pannekakene. Det er jo forholdsvis naturlig, men det er jo greit å få det sagt. Så det vi begynner med er pannekakerøra. Veldig enkelt. Jeg begynner med det våte. Jeg begynner med melk bare. Det er bare i pannekakerøra så er det kun melk, mel, egg og litt grann sukker. Men ikke mye, for det sukkeret er etterpå som regel. Det spørs litt hva du liker på pannekakene, men jeg liker sukker på pannekakene, så da trenger jeg ikke så mye sukker i røra. Da begynner vi. Jeg begynner med til 3 stykker. Jeg skal lage til 3, så bruker jeg 700 milliliter, 7 desiliter melk, vanlig lettmelk. Og så tar jeg bare mel oppi der til jeg har den tykkelsen jeg vil ha. Veldig enkelt. Jo tjukkere den blir, jo færre pannekaker blir det. Jo tynnere den er, jo flere pannekaker får du. Jeg liker de litt sånn små tjukke. 1 liter er cirka til 4. 1 liter væske. Så da gjør vi det enkelt, da begynner vi bare. Da begynner jeg med melk. 7 desiliter. Jeg er så vant til å stå i baren, så jeg sier milliliter hele tiden. Ups. Sånn. Og så på med putten, ballongvispen. Der kan du selvfølgelig gjøre for hånd. Nei takk. Og så bare sper jeg på med, jeg tar litt sukker i, og så sper jeg på med mel, til jeg får den tykkelsen jeg vil ha. Det glemte jeg å si i sted. Og så er det 1 egg per person, så da setter jeg 3 egg, men det tar jeg helt til slutt. Når jeg har fått den tykkelsen jeg vil ha og alltingen, da kjører jeg i egga. Og egga skal helst være romtemperert. Og vi gir ikke sikte mel eller plundre, vi bare dumper oppi etter hvert. Og så bruker jeg som regel en slikkepott for å sjekke, eller en skje bare, jeg kan bruke en skje for å sjekke tykkelsen. Det er veldig enkelt, det er bare også, ja det nærmer seg, jeg vil ha den enda litt tjukkere. Det skal ikke være sånn vaffelrøre, så tjukk skal det ikke være. Litt mer. Det skal bli striper etter ballongvispen, ordentlig striper etter ballongvispen, da er det bra. Og da ser du helt klart at det blir striper etter ballongvispen, så da kjører vi 3 egg oppi, siden jeg lager til 3 porsjoner. Der tenker jeg vi har den. Ja, litt skeptisk, kanskje litt mer. Nei, den... Ja, kanskje jeg justerer den litt etterpå, vi ser. Da starter vi på tomatsuppa, på mise en place på tomatsuppa. Gjør vi alt klart, som vanlig. Dette kan vi nå. Og i tomatsuppa... Skal vi se, et lite blikk. I tomatsuppa så er det veldig enkelt. Jeg bruker pulpa, 2 bokser. Jeg bruker fond til å lage kraft. Jeg bruker salt, tomatpuré, litt sukker. Det er ikke mye, men litt. Og sjalottenløk og hvitløk. Og chili. Litt grann chili. Og jeg bruker ikke en halv en gang, jeg bruker bare litt, og jeg bruker uten frø.
begynner jeg å skjære opp, ordne til. La oss begynne med sjalottenløken. Da skjærer vi de ned til så smått vi kan. Alltid viktig å beholde fingrene. Til og med sjalottenløken er skarp. Men det er ingenting i forhold til Carolina Reaperen vi spiste her om dagen. Her et sted. Så har du linken til. Skal vi se, hva skal jeg skjære opp? Jeg skal skjære opp hvitløken. Jeg vet ikke hvor mye vi skal ha, jeg. Tilsvarende et par fedd, litt grann, jeg vet ikke, jo mer, jo skarpere, jo mindre, jo mykere. Styr litt selv, hva dere liker best, ikke sant? Og så chilien. Da tar jeg bare en bit her, tenker jeg. Noe sånt tar jeg i. Dette skal ikke være en dominerende greie med suppa. Den skal bare lage en sånn liten sånn piff helt på slutten når du svølger. Det legger jeg bare rett oppi hvitløken, for det går i likt. Sånn, da er vi vel egentlig der vi skal være, tror jeg. Da bare setter vi på en kasserolle, og så kliner vi til. Det blir bra! Da starter vi med alltid så står det stille. Starter med å frese sjalottenløken. Når det er gjort, så tar vi i hvitløken og chilien. Så tar vi tomatene, så lar vi det koke litt grann. Så tar vi i krafta som vi lager med fond. Så smaker vi til med salt og sukker og fersk pepper. Nesten riktig. Og tomatpureen tar vi sammen med hvitløken. Der skal vi ikke ha farge på, det skal bare bli mykt, så ikke for mye varme. To spiseskjeer tomatpuré oppi det vi har her nå. Det er 2 spiseskjeer. Nei, jeg vet ikke. Og så vil du frese tomatpureen litt grann for å ta bort bitterheten, det har vi snakket om før. Og så kliner vi 2 bokser her med tomater oppi. Så lar vi det stå litt grann og putre og godgjøre seg. Mens vi gjør det, så bare blander jeg ut denne fonden med kyllingfond. Du kan også bruke grønnsakskraft hvis du vil det. Jeg bruker kylling. Jeg lager ca. 7 dl fond. Som er veldig fint her, hvis det skulle vise seg at du har for lite vann i, så er det jo veldig lett å gjøre noe med det. Det er bare å ta mer. Da er litt sukker i, noe der omkring. Så lar jeg det koke opp, og så tar jeg ned temperaturen, og så lar jeg den stå og koke i 10-20-25 minutter. Det du har tid til, eller til den er så tjukk du vil ha den. Med en gang du kjører den med stavmikseren til slutt, så tykner den til litt grann også, bare sånn at du er klar over det. Men suppe skal jo ikke være gryte, det skal være suppe. Og da begynner vi å gjøre klar til å steke pannekakene mens den står og putrer. Da gjør vi det veldig, veldig enkelt. Jeg begynner å steke pannekaker, og det gjør jeg med litt grann meierismør i panna, selv om du strengt tatt ikke trenger det, men det blir fryktelig godt. Og her er det jo delte meninger om hvordan en pannekake skal være. Skal den være brun og godt stekt, eller skal den være lys og litt sånn småprikkete, eller hvordan ønsker du det?
Så det styrer du med temperaturen og lengden du har pannekaka oppi. Men det ordner seg underveis, vil jeg tro. Og så vil jeg faktisk si at røra er litt for tjukk, så jeg sper den ut. Og det gjør vi bare så enkelt som å ta litt melk i, og jeg bruker bare sleivat og øsat og røre med. Det ligner mer på en pannekake, spør du meg. Så da gjenstår det bare å prøve den som har blitt litt tynnere nå, så tror jeg det blir bra. Så jeg kan sette temperaturen litt grann. Ta litt pepper i suppa. Og så skal vi jo ha salt oppi det her også. Men ofte de her fond-tingene man blander ut i vann, de er ofte veldig salte. Så jeg venter alltid til det har kokt ned dit det skal, og så helt til slutt så salter vi. That's a pancake! Sånn, nå trenger du ikke se jeg steker alle pannekakene. Suppa skal bare koke mens jeg steker pannekakene. Så ses vi da når jeg kjører stavmikseren og legger opp. Da er vi på den siste pannekaka. Da begynner vi med tomatsuppa. Da står det bare å smake til suppa, om den er salt nok, så det gjør jeg nå. Tar den bort her, så kan vi sjekke. Og nå har jeg ikke saltet noen ting annet enn fond. Og den trenger ikke mer salt, den er helt perfekt. Noen ville kanskje hatt mer salt, men det var bra. Da legger vi opp. Nå må jeg faktisk bare si en ting. Jeg gleder meg nå inn i granskauen. Ok, da begynner vi med pannekaka, sånn som jeg liker pannekaka. Jeg liker pannekake rullet med sukker på. Da er det viktig at vi ruller den veien, ikke den veien også. Ruller vi. Sånn. Og tomatsuppa på. Skål. Og så har jeg bare lyst til å si en ting til slutt. Og det er hvis ikke du har lyst på pannekaker. Vel, da kan du ta egg i tomatsuppa, du kan ta makaroni, eller begge deler. Så blir det et måltid i seg selv. Dette er noe av det beste jeg får. Så da tenker jeg bare tar den der, ja, så snakkes vi.